kommunal befaring på Fawcett. Men dette har det hatt Martin sagt noe om. Men dette med kua var noe av det verste jeg har hørt da. Jan Devon, dette. Og sirupsnippene mine skal i ovnen nå, Darsje. Og inne ser ut som Toras Line. Nå skal du få se på en Birger Rudd. Nei, gutt. Det røkes i sufjører overalt nede her. Dette måtte Oline få vite. Nei, men gjø. Ligger du her og lunker på pelsen din, du har pussy? Men denne katta som smett inn i stekkongen så snart den har vært ute da. Nei, men så hjelp meg da! Fett av meg blod er katten, Oline. Hvem er det søkvåte bæver derfra? Skuttpremie på slekt. Blitt bæver og ratten, hva? Denne bløte katta frispill plent i helg ute nå. Og hva er det nå? Den føk rett inn i katthålet på loven. Å, trøst og bære. Ligger ikke alt noe mer inni her nå? Å, nei. Innpåsliten bæver. Nå, men jeg skal ta seg ut og få gnager i huset også. Farlige dyr, så. Og gjø og gjø, og de et ved. Farlig dyr, sjø. Katta ligger og tørker seg i høy jord, sjø. Øff, av meg. Nei, røsk og flå. Har du mobilisert landstormen her nå? Fikk seg kule ved. Bæveren. Og du ser meg ut som en bæver, du. Det var noen bæver, da. Ser jeg noen forskjell på det? Nei, nå foler du innan. Ja, jeg har ikke... Skyt deg ikke til folk også, herra! Nei, nå fikk jeg at dette vonde hjerteklappet mitt... Skyt, sier du? Skyt, ja! Jeg sto og snakket med Målfru bort ved grinnleie, så hørte jeg bare at det plister gjennom lufta, og det smal så det slong til spannet! Nei, sjå! Hvordan er du har sølt i dette pene verkenskjørtet ditt, Oline? Nei, men... Hvor kommer dette ifra, da? Det er sjå der! Nei, men... Hvem er det som har gjort dette, da? Var det meg de skjøt etter, da? Nei, men nå får skyte dem etter meg, ja! Nei, men, åken skal noe interesse skyte etter deg oppi her, da? Du som er så snill og godhjertet. Ja, nei! De hører det der, det er gått opp i loddinga, da. Vi skal få en embre til å lodde det, og ta igjen når den kommer, at... Mener dette, da? Og skal du inn med blakkene? Jeg har vært i sted og levert rævmaten din, jeg, Embrett. Åken rævmat? Udagros. Hæ? Ja. Ja, takk for skissen, Embrett. Nå har du for gærlig med denne gode mjølkekua, Oline. Kua, ja. Men du, mildest, hvordan er det du ser ut, da? Er du sløs? Sløs, ja. Nei, forsiktig. Disse isvullene oppe i brandvålsvingen kjørte rett i skigarn ved Harlen, Jørsø. Kommunal befaring, du. Jeg satt bak på Harlen, Jørsø. Vart alldeles bondspekt. Du driver tiden opp at anlegget ditt nå, da. Etter denne kommunale befaringen. Men Martin, denne drikkingen, de vil jeg ikke vite noe av. Det er dette for noe sør, da. Hvor går det her, da? Hvordan gikk det med Harlen, da? Jeg er like god, den. Hva? Å nei, å nei, og jeg som skal ordne med arrangement og tempere, og plakat, og... Harlen, ja. Å, gjør for farlig maskiner. Men han hadde noe for den slik en Harley Davidson, han... Han Olav, bror min, i Nordakota. Han Olav, det var gutten sin. Han har nok ruinert mye skikkelig borti Amerikan Olav.